Christian san ro asura hei bo inchu kan thante kan tlo do na hei kan thante ina ni chumo an faten la no pang kalut to nu pon atangin ka ba chok le loka chuan hei yan living room ania an fate pani ania chuan hei yan huan te hi kadu reu to pa achan chu kan huan angin a lian vak lawa ma se ti hian a cozy ka ti ta ni ti hian an sandal ka ho ti hian a cozy top ta ni Christian san kha I hetilai South Norway a chuan kholian ber kha ni ve chu chuan hei an apple pora na sakhop mai chuan tite hian an siama hei thei te pon nga ve khop mai ara ve na sakhop mai hei kan thei te ang em chu ni lo na nga hemi kung hi chu ara anei lo ni hi chuan hela hian greenhouse te reuh te an siama chuan hela hi tlem strawberry an lo nei ve ni hi an lo zau zel an ang no pang ho hian chuan ti hian hei kan huan mi ang tho kha ribs kha red currant khan nei ve ni chu mo chuan ti te hian an siama a cozy reuh dan chu hei an in hi eng tikin yan o an lei kha an pa hi peterania bargain le khazir dun an ni chu chuan kanin shana re to a ko om tirte nu te pian ma tanga inkom to kan nya ma se fan nei tlai ve thunga chuan tlemin an nau that boka ke nyain hei lili hi alui angin a omna nga alui angin ti lema achoi angin omna nga apar thareng chuan ti te hian om ta ni chu typical Norway in dik tak kha ni chu ti hian hadu om top chuan ro asu le pe ka soi to angin kho han tha se adan don te ren an hi lili par tur mo aku mum nal don lu tu Litt for Simon på skolen. Det kommer til å bli på plass hvis vi vet det. Ja, better in la don lu tu India ti vela ni chu Nei, jeg føler lyst altså. Hæ? Du legger jo skikkelig mye kurs. Du kan snakke engelsk. Kan du si hva du heter? Sindre. Caesar salad, ja. Caesar salad ni chu. Homemade croutons. Okay. Grilled chicken. Ja, chicken. Okay. Sånn, thank you. Neste. Ja. Du tar Sindre. Focaccia. Hvor kommer dere fra? Italia, kanskje? Ja, Italian bread. Jeg må bare prate. Kan bare gjøre sånn. Hemi bread hi I Asiam na chu. Maida pa ngai le chi le olive oil de to pane chuanin spices engemo an pola atui to pa chuanin aram kadu tel ko om tira kadu ngai lo khatu na hang kadu tel ani Nei, har en kanal med mange views, så pengene stammer inn. Gjør det? Tøy ser. Ja. Hvem vi enige at maten god? Ja! Ja! Så bra. Nei! Det var faktisk veldig godt om jeg skal si det selv. Ja, så kan man få med. Men salat. Litt til først, ok? Ok, skal jeg bare si noe først, ok? Ok. Jeg skal bare si her, ok, Chuan, tu na hianin kan chante fate kan tlo meka. Chuanin ka interview ang si uka te so ay atsak to lutu ka kan so ilay
min ron ti boy char chara nu ron shil ru char chara kan ti to do ne matia kan thei hila law ni hi chuan tuna hianin khaisa hi kum aman ron in se ro se sap tong in athiama okay khaisa no kan du si Hi, my name is Kaisa and I am 11 years old and I live in Norway. My name is Eiril. Jeg er 7 år og jeg bor i Norge. Jeg bor i Norge. Og så hvilken by? Kristiansand. Jeg går på fotball, og så går jeg på håndball, og så går jeg på kor. Jeg sier ikke hva. Okay. Yes. Så bra. Yes. Wow. Yes! Vi tar den ene. Atina masaka telu tuka atialia na minin son puya ni hi. Yeah. Yay! Nå skal du vise meg. Hvilken skal vi bruke? Eiril, kan du hjelpe meg? Sånn. Ja. Ice cream på engelsk, ikke sant? Jeg visste at det var ice cream. Ja. Per, altså. Sånn. Ja, oi, du var så flink. Men det er ikke det, du har ikke sagt vær så Ja, god. vær så Så du god. tar på Ja. plassen fra speilet? Kan jeg få hvit is? Nå må du... Ja. Liker du sjokolade? Ja. Det er en sånn jentegruppe. Og en gutt da. Ja. Jeg vil hente inn... Da er det en gutt med jentegruppe. Ok. Wow. Men er det noen som vil ha kaffe? Ja, takk. Oi. Den ble Ja, jeg tror det er perfekt. Et, Tusen takk. Nei, jeg har ikke brukt den. Åh, Du kan bare ta imens. med hva da? Sånn, Ja. du skulle bruke hele seg, ja. Ta til meg. Hva er det? Er det sjokolade? Pulver? Ja. Litt til av det, og litt til av det. Siden det er så sterk. Er det nok? Ja, men skal jeg bruke Litt sjokolade. Ja. de som vil bygge stort huset. Ja, men det er jo mye. Huset? 20, ja. Okay. Anin hi kumsang ka zakwa som hi sakton ya. Chan tu na hianin ka chanu ha min mutir vel don ani. Ja. Start. Kjøkkenkott. Ja. Hei hi. Ja. Ring, det er litt sånn. Ja, det har jeg sett, ja. Hei hi an chauka hei an til denne chauka sier. Kjellerom. Okay. Jeg har så lyst. Hei ka ona rei lutuk to. Hei hi fridge ka ni ta top mai ni ti han fridge angka ansata. Ja. Hei hi antinan. Okay. Kan hong rei thei lo chan ta han fridge ka ni to pa thil da tur zong kha avot tur khan the lu top mai ni ti han arem dan chu alem dan hi. Chuan ka tong de uzul zurang hei chau ka bula khanan wa hong tamia ti han in leng an nei pon an khar le ta mai ni mo an khar fel te eta okay chuan khasi du khan luk ke ian so good you are me Skal du ikke bade, Eiril? ja bade hete hi ta hi ja ta hian toilet oma pakhat. Okay, nå skal vi gå videre. Kom, slå Alice. Sånn. TV-stue. Sånn, da igjen. TV med rom. Det med igjen. Sånn. Og may nasa law, hey, innlengen na yan. Nuwa matilo to ka. Sånn. Er det oppe nå? Okay. Samme det. Ok, downstairs. Du na, sånn downstairs da, kan ka lang. Hey, step te hi at suki ang bi inlui mo. Inlui lut to kani chu. Sang ka zakwa som hi asak po kani ma se voi engzat nge an lo renovate to kha shat lo mo. Wow. Oi ba de health ni
helt ny, ja. hei badrom at her en lausiam ni jo. Hvorfor trenger dere ikke så mye plass heller? Nei. Så det er ungdomsetasjen. Ja, ok, skjønner. Sånn, det kan en, ja. Sånn. Hei, en siamt her, en renovate her, en i sånn noe i må. Kajsa. Ja, Kajsa. Og meg til ei holkerom. Oi, stor seng. Aldri en takk opp med hei. Nå på en rom, sånn. Er så fin. Ja. Wow. Nå har vi til å komme inn her selv om ni her. Innlen. Her er bare bot. Hele hi til da kom det må. Heter hi freezer. Til hei nok pang til vel henne kom det. Jeg ønsker at det var mitt hus her da. Så fint. Det var masse plass. Beer. Ja, oi. Ja, Bjørgen sier med det jo. Mommy. Hæ? Who is making this? Me. En senere? Ja. Det er IPA. Mango IPA. Ja. Et, Mango mango ice. essence Ja, ok. aroma. Ja. Ok, Mrs. Brian. Hei, gata nu hi kan Katang og min nu zata ni hi vet du jeg klarer ikke snakke av og til for jeg snakker ikke så ofte. Og så jeg blir liksom jeg sier så hun sa akkurat sånn som jeg sa det. Jeg har sagt ja. Katang og min nu an i timen så. Og Sindre spiller her. Hei, der sitter sitt rom. Ok, jeg må se. Oi, da var det Erling. Wow, Maradona. Ha. Hei, fotball er kjelen i. Wow, så masse. Fotball er hei, lommen er donton i. Amma heter Verinden. Kom som på tommen, ja. Må vi filme han litt også da. Hei. Hei. Ok, nå skal vi gå videre. Hei. Fotballet du må. Anita, Anita. Sånn? Ok, da er han på en asfalt. Ok, du skal gå ut der. Til garasje? Og til den garasje, til den asfalt. Til den her. De kan? Wow. Oi, den er stilig her. Hei, så feil mann. Lai, lui, tok da ni. Han er tatt opp. Quality. Det er veldig bra quality, tenker jeg. Ja. Så at her er hei mannlei enda kopp. Ok. Wow, det var mye gjort. Sånn. Er du med? Kom. Skal du gå først? Kan se langt. Da velger jeg stedet. Ja. Du kommer til å bli kjendis nå. Vi tar den etasjen. Sånn, du er igjen at sung kan sove tung. Doon ni. Ok, men vi har ikke rydda. Sånn hele det er cute da ni hei at sung. Ok. Det er dit. Ha! Nå, det er bathrom på katte omlete, hei. Hoveds. Ja, det er i hvert fall for vi som sover oppe. Ja, ok. Hei, at insunga mo ho man. Sleeping up. Han jo. Sleeping up. Ja. Det var helt feil. Wow. Her er mamma og pappa, master bedroom. Oi, en her. Wow. Så mange rom. Oi, rommet venter med man inn her. Kakalto na nga an law renovate ho ang kalakalaw. Den er det er så greit her. Det er ryddig, synes jeg. Hei, en tom nå da. En topptur må jeg lo topp ang kan. Rem ikke hen. Mamma, se. Ja. Beina di, du er så kort. Ikke til å tukke til. Og må jeg nærse lav. Nå er vi til å tukke. Det er en liten hål. Mommy? Mami. Se, vi må se bare ut fra her. Sånn cool er kokong. La inn, vi kan ikke på noe mye på. Ok, Eiril. Ok, det var... Ja, det er veldig fint. Skap i samme farge, sånn. Ok, ja. Stilig. Stilig. Så, oi, hvem sier rom er her? Ingen. To rom er ikke en innfjemmende rom. Det er så stort, det er så big. It's extremely big house. It's a lot of room. Ja. Office. Okay, this is office. Yeah.
Okay, I will sit. Eiril's office. Yeah. Oi, oi. Ooh. Wow. Veldig bra. Ha? Wow. Wow. Oh, ditt rom her? Ja. Åh, jeg romte en i hi. Antiki udrausia hi. Det er så ryddig. Jeg skjønner ingenting. Små barn som er så ryddig. Ja. Men du kan sove her alene. Ikke noe problem. Dihan Norwegian, dihan upang kumrukan niya mahit dihan na mainamuta may ni ano terum kaso so lai so mi kongkar chwalia so ande ni chumo tu na han dihan na mainta han na muta et may ni mo amarum te kana emo se vindu vurdan de ser oh det tak hey bra utsikt av vi var tare og kopp med her rom te søt ja John ngay to lang hay room hi ama room te hi na hela hian room len om boka John kong ka hian kha le ta anu te room kha anu te room chu hei de hi ni ta ni chu ti kha ne fukla det vel bilang fra det Skal vi gå på loft og se, eller? Loftet, så det er vaskerom, det er vel det siste Ja. rommet her. Okay ja ta hian Laundry. laundry ja på en sug na room ni chu der har så mye store rom oh my god heldig No. heldig det er så mye varmt her Camilla Ja, det er Ekstremt. mye rom. Men loftet er jo bare 2015. va? 2015, ok. Så det er faktisk 80 år cirka. Ja. Kommer det vel en låt og en leit og nytt, så. Her er det bare lagring. Ok, hele hit og til da kom det vekk, og inntungen i her. Ja, jeg ser det. Sånn gammelt. Hei, inntungen ka, i siling ka, nå er kan dinne her nytt, så må. Mamma? Sånn, hei, en tilhøy velen da kom det, hei. Mamma? Tilhøy til det, å, hei, sydkjøste på. Ko. Ganske høy. Ja. Kunin huan kani so asangra ulit to play. So lai so Christiansen mo. Antil til sang da kom na. Ani chu. Så jeg tror her kanskje har Ja. vært litt sånn stuepikkerom her. Ja. Ja, og at det bodde Ja. noen her, står på en seng. og Ja. Man siam chat lai vel ani chu ti han rizai vel. Rem da kom na. Ani mai chu. Wow, skikkelig tur. Det er så gøy. Wow. Nei, så er det bare Nå pang om na shelo. Rydda bort. Ok, da hen. Man lai til vel hei. Dokke vong. Til der tatt vel en i hi. Alien trakker meg. Oi, ligger du fremdeles her? No. Anin fremme. No? No. No? I do not play here. I do not play here, sa hun. Wow, du kan snakke så mye engelsk. Du må heller snakke hele tiden. Vi lærer engelsk på skolen. Sa trongi va thiam ka te skula kan zira lo ma ti ron tong thu ta thiam ti ka shelo. Ok. Tusen takk for at du viser meg. Den båten jeg alltid vil leke med i badekaret. Ja. Ja, den, ja. Den er jo så gøy. Det var det, egentlig. Det var det. Ikke sant? Ja. En Ulla Heia tok seg. Oi, det var mulig å åpne. Den, eller? Nei, Nei, det var ok. håndtak, for det er veldig Ok, bra. hei. Ja, jeg skjønner. Hei, jeg tok den hi. Den innsung mo. Sånn, at han jo siling kan i. Jo siling kan og røy. Sånn, hva det her. Kanina, det på sånn om jo om vekk ma se. Hei, eieren hjemme, du kan jo være sånn kala shoppe. Vakla wa nishi anna. Det kina, de kunne la omang. De ferde opp på tanga ya. Sånn, de kan ki at sau em ki. Da kan til da na rem te em ni sånn hei. Så tong kan hei at jung ber. Man lai kan ya, ti han bathroom lian pui patu man ne ni chu. John ta hanan ule bathroom nya airil room ka so lai ding lam so mi room le so nya. John su ti lai khu kan chauka te kha kan chokle ang tu na hian. Long tel ve char char ni hinwa ma tele to ka he. John hei kong ka pui kan ron lu na kha ni ta a. John hei in noi chuk na. Okay. Hei hi chauka mo ni thut. Ni chauka na tle min kan lati fe lawang ka film sak wak lawanga. In lui le sia khan achung hi asang thla ta hei ka ona nya norwe hian
in tam zo khi kan in chung te pon ni vek aniam ta ni achan chu atirin makka te enge tinge in hoi in chung hi aniam em chan ka zo hian achan chu I ati lumna turin avo tu ka wang khan tun ma phechan I electricity te khan ni lo ti hian in fireplace atanga in khatilum vek khan ni wang khan san kwa in ti hian nule pa te phechu zan la ya te anjuk thowa zan la ya thing ten juk da bel thin tun ma chuan an ti chuanin khawang khan in chung hi asan po le ti lum kha harta chuwang chaw kan in chung te niam ta vekani hei hi chu asang pol in hluya chuan asang pol kan in chung aina sang plata kan in so vorga melar vorthus ni 10:40 ni kan in so sang ka jakwa somli pakwa sakani chu ti chung chuan hei a hian a chung chu hniam jong te hei hi chu ma la ya tlema mi hausa deu ti meyang o tun ma a mi hausa ve deu in ani hi alen dan hi kan lang ve ni plamin ka phel so ka khongai thak veu nanga chuan an pa hi I veteran sota bargain business school le khazir dun khan nita a tuna han bank ka officer in na thoka anu hi doctor ani chu chuan an fa te pian ma hian in wesian om ve reng ani na thokin kan ho vere ta hei khwa thalo lu tu ka khothat vele Christian son summer like a film nga karle vela ka vakalang kandamani chuan khalchungin tuna hian ka film to lova chuan asden thar kaleya kan test velani hi hokonga hei Christian son le Grimstar in car hi minute somli vel phal ania karin tuna hian hokonga kan tuma ko athim ta vek meida som pakhat ri trep tuwa ko athim ta vek